rammen for samfunnsutvikling. Der ser vi at den går fra 18 til 13 millioner. Forklaringen for det at det ligger inne en del planarbeid, planleggingsarbeid for dobbeltsporet i denne summen. Så også eiendomstakseringen ligger inne, så det er forklaringen på dette. Vi må tenke langt, og så må vi handle nå. Jeg har lyst til å ta utgangspunkt fra kommuneplanen. Kommuneplanen sin samfunnsdel, den tar stilling til langsiktige utfordringer, mål og strategier for lokalsamfunnet og kommunen som organisasjon. Dette er vårt viktigste styringsverktøy, og målet er å forankre det på samfunnsutvikling og i organisasjonen, og jobbe systematisk sammen. Vi ønsker å sikre styrt utvikling. Vi bruker kommuneplanen systematisk, og med dette reduserer risiko og jobber tverrfaglig. Kommuneplanen skal styrke kommunens evne og kapasitet til å mestre og tilpasse seg samfunnsutvikling og nye krav og muligheter gjennom målrettet innsats og videre utvikling innenfor kommunens virkeområder. Vi holder på med mange store planer. Kan nevne Eigersund sentrum, Eie, Kaupanes, vi er med på Kontrari Brygge, Havnepromenaden. Disse tiltakene må kunne gjennomføres uavhengig av hverandre, utenfor store rekkefølgekrav som forhindrer utvikling. Kultur for verdiskapning er viktig. Der har vi et mål om et balansert næringsliv, der vi har vesentlig innslag av kompetansebedrifter og som en tydelig drivkraft i regionen. Dere kjenner til Mitt Egersund. Vi ønsker å ha en klar kommunikasjonsstrategi og sette byen på kartet. Vi ønsker vekst. Vi ønsker å bli flere innbyggere. Og dette er helt essensielt for utviklingen. Vi ønsker å legge til rette for gode bomiljø. Vi vil fortette med kvalitet. Vi ønsker å gjøre ting i Trehusbyen. Så det er viktig for hele samfunnsutvikling å jobbe tverrfaglig og for kommunen med de samme målene. Vi ønsker samtidig å være en attraktiv arbeidsplass. Vi ønsker å være positive til forandring. Vi ønsker å være forutsigbare. Vi ønsker å ha gjensidig tillit og respekt. Og vi ønsker dette for det er nødvendig for å være en for å rekruttere ung og ny kompetanse. Vi vil utøve god ledelse. Vi vil skape rom for erfaring og kunnskapsdeling, kreativitet, utvikling, refleksjon og læring. Vi ønsker å være lojale mot det som er bestemt. Og vi ønsker å være positive til forandring. Sånn kan vi bli en attraktiv by. Vi har en plan for fritidsbebyggelse, og i omstillingsarbeidet så får vi utviklet ulike analyser, og her ser vi en oversikt over igangsatte fritidsboliger i Egersund. Og som dere ser så hadde vi et ganske lite bebyggelse i 2018, men tall for 2019 viser at vi har økt aktivitet og en del nye igangsettelser. Så det er kjekke tall, og det viser også da at vi har økning av arbeidsmengde generelt på samfunnsutvikling. Vi har også omsatte boliger i Egersund, som viser at det går opp. Så i 2019 så hadde vi 271 boliger som ble omsatt. Så grafen viser forbedring, og at det begynner å bli økt aktivitet. Og det vil jeg også si at det er økt aktivitet i næringslivet. Vi hadde en skikkelig dupp i antall arbeidsplasser i 2016 som følge av oljekonjunkturnedgangen, og de tallene er heldigvis på vei opp igjen, så det viser at det er vekst i antall arbeidsplasser. Når det gjelder næringsanalysen for utvikling i omsetning for de 100 største bedriftene, så ser vi at det har vært en kraftig vekst. Vi har faktisk hatt en vekst på 60% siden 2015, så vil det vise at det er mye kapasitet og endringsvillighet, og at det er økt aktivitet, som sagt. Det er veldig kjekt å se. Så hva er utfordringene og tiltakene vi kan gjøre?
Vi kan bidra til bedre rammevilkår for eksisterende og nye bedrifter. Og vi må styrke sentrum og de eksisterende tettstedene gjennom bedre formidling av byen sin og kommunens sine kvaliteter. Og vi er i større grad avhengige av å samhandle med hverandre rundt oss, men også i Stavanger, med Stavanger-regionen. På utfordringer, som sagt, folkehelse. Vi må tenke på dette i alt vi gjør. For det er store utfordringer, viser bildet, så da må vi ta det med. Og i FN sine mål så er det et sosialt bærekraftig lokalsamfunn som er viktig. Så det viser hvor viktig det er å samhandle og tenke i lag og jobbe i lag for et felles mål. Sykkelbyen hadde med en avtale ut 2021. Der er Statens vegvesen trukket seg, så det er også en utfordring som vi jobber med. Andre utfordringer. Hvordan kan vi holde oss faglig oppdatert i lag? Hvordan kan vi ha kunnskapsdeling, utvikling, refleksjon, så til det beste for kommunen og for byen? Så vi må ha på plass struktur, system og beste praksis. En god praksis er å digitalisere og ta i bruk de virkemidlene som er tilgjengelige. Og de økonomiske rammene krever at vi prioriterer i lag, og at vi er veldig bevisste på dette, og at vi vet vi kan ikke øke rammene, men vi må heller jobbe sammen for hvordan vi kan få til gevinstrealisering. Og forholdet til målene i kommuneplanen viser jo at vi har vekst i samfunnet, og at vi kan realisere mål og gevinster i sammen. Som sagt, sammen for alle. Sammen kan vi få til en forandring. Som en ser på rammen for helse og omsorg, så ligger den i 2019 på 390 millioner. Det har vært en økning nå til 2020 til 397. Mye av de midlene som ligger her er lønnsmidler for de som jobber i helse og omsorg. Helse og omsorg og kultur og oppvekst er et stort område, store områder, og omfatter veldig mange personer. Vi ser at det har vært en økning fra 2019 til 2020, og en av grunnene til det er koronapandemien. Og så samtidig er det som økonomitjenester sa tidligere, det er i forhold til ressurskrevende tjenester. Det er noe av det som vi ser i dette bildet her. I 2017 så hadde vi en drifts- og ressursanalyse i helse og omsorg. Det var veldig mange interessante funn der. Noe av det som kom fram er at Egersund kommune har veldig mange unge uføre. Og i den tiden så var det også mye arbeidsledighet. Og samtidig så vi at framskrivinger viser at vi har mange eldre. Det var viktig å gjøre noen ting med. For det er klart at hvis du har mange unge uføre og høy arbeidsledighet og mange eldre, så henger ikke dette ihop. Så det som vi begynte med var at vi så på velte ut noen tjenester og gjorde noen grep der. Blant annet så har vi sett på det med hjemmesykepleien. Der har vi jobbet systematisk. Vi har gått inn med mer veiledning til innbyggere som får tjenesten. Vi skriver vedtakene litt annerledes. Vi har mer fokus på til å gi opplæring, sånn at den skal kunne klare seg selv. Vi bruker det med hverdagsrehabilitering systematisk, og vi er veldig opptatt av å videreutvikle den tjenesten. Blant annet så ser vi nå at vi kommer til å ha mer fokus på psykiatriske sykepleier inn i det teamet, for det tenker vi er viktig. Vi ser at det trengs i det teamet å ha det fokuset også. Vi har fokus på det med hva er viktig for deg, og det til å ha brukeren i fokus. Det er viktig å ha en god samhandling med både brukere og pårørende. Ressurskrevende tjenester er utfordrende. Fremover, vi ser sånn som økonomisjefen sa, så er innslagspunktet for refusjoner høyere, og det betyr jo at vi får mindre inntekter. Og vi ser samtidig at vi får flere brukere, og vi ser at da, etter samhandlingsreformen så er brukerne som er hjemme nå er sykere enn det de var før. Samtidig så har det vært en boligrapport som ble ferdigstilt i 2016. Den har vi kikket litt på nå om å ta tak i. Vi ser at vi har for mange kommunale boliger.
vi ser at, og at vi taper leieinntekter på det. Og samtidig så må vi se på her med egne boliger, hvordan her med de rette boligene til innbyggerne. Og der er vi med i et forskningsprosjekt som vi skal utvikle en modell som er lettere å kunne beregne det og se på det. Så jeg har lyst til å si litt om frivilligsentralen. Frivilligsentralen skal få nye lokaler. Det ser vi veldig frem til. Frivilligsentralen er en viktig møteplass, og det med frivillig arbeid er noe av det som vi må videreutvikle fremover. Aldri har vel noen ting vist dere så grundig hvor viktig det er med å jobbe med frivillige, hvor viktig det er i denne koronapandemien. Vi ser at det med ensomhet er en av de store, store utfordringene fremover. Og det er vi nødt for å jobbe systematisk i lag med både pårørende og frivillige lagforeninger. Så det blir et viktig, viktig arbeid fremover. I tillegg så ser vi jo at det har vært leseranlegg, blant annet fra leder av fellesbrukerutvalg, som etterlyser det med digitalisering. Eldre trenger å få opplæring i forhold til å bruke digitale hjelpemidler, og det er de på frivilligsentralen klare til å gå i gang med. Så det er noe som vi kommer til å jobbe veldig mye med nå fremover. Så jobber vi i forhold til det med livsglede. Vi skal få 4 livsglede hjem her, både på Lagård, på Lundåne, Kjerjanes og på 3ABC er de allerede i gang. Vi har startet arbeidet med sertifisering. De har hatt en samling der alle som jobber med dette har vært samlet og fått en liten kick-off. Vi skal ha en større kick-off på det senere når vi kan gjøre det mer koronavennlig. Det som går med livsgledehjem er jo at en sikrer at en dekker psykosociale behov i forhold til de som bor på sykehjemmene. Og samtidig er det også et godt lederverktøy, for det er en systematisk måte å jobbe på. Og det har vi store forhåpninger til, at det vil bli veldig, veldig bra. Og der har avdelingene jobbet veldig godt sammen her. Og jeg synes jo det er kjekt å høre når de har fokus på det med livsglede. Jeg synes det er kjekt å høre når avdelingen tar kontakt, for eksempel med han som selger blomster på torvet, og får han opp på Kjerjanes for å selge blomster. Jeg hører om at de har kanin på lager. Jeg hører om at det er hunder som er inne på institusjonen og gleder de eldre, og at det er fokus på aktivitet. Det synes jeg er kjekt. Så ble vi da årets pårørende kommune i 2020. Vi har utviklet en egen pårørendestrategi, og det er klart noe av det som gjorde at vi fikk det, er at vi har jobbet systematisk, vi samarbeider med lag og foreninger, og vi har involvert pårørende. Det er klart det å bli årets pårørendekommune, det er forpliktet. Og vi har valgt, i grunnen så skulle den ha gått ut nå i år, men vi har valgt å videreføre det med et halvt år inn i neste år. Rett og slett fordi at vi trenger å få forankret enda mer ut i avdelingene. Det blir en viktig satsing fremover. Den som jobber med dette skal også samarbeide tett med aktivitør- og livsgledekoordinatoren som nå begynner 23. november. Så dette har vi store forhåpninger til skal bli enda bedre. Og det er klart at vi ser jo nå når vi, det forplikter å være årets pårørende kommune. For det er klart at vi vet at selv om vi har jobbet godt med det, så er det innbyggere som ikke har den opplevelsen, og det er vi nødt for å jobbe videre med fremover. Da har vi kommet til kultur oppvekst. På samme vis som i helse og omsorg så viser tabellen at det er et stort tjenesteområde. Hvis vi ser litt på tallene her, så viser jo for så vidt noe av det samme som Ingeborg sa i forhold til helse og omsorg, at vi har en oppgang i 2020 som er veldig mye knyttet opp mot pandemien, og som da er engangsforhold. Det kan jo være, sånn som økonomisjefen Tore var inne om, at nå av det vi jo kommer igjen i 2021, men sånn som det har lagt opp til nå, så har vi ikke lagt inn noen av de midlene i 2021 da. Så da ser vi at det er en reduksjon utover i perioden. Så i tillegg vet vi at inni tallet så legger jo kravet til gevinstrealisering, som er en utfordring, og som vil berøre alle tjenesterådene. I kulturoppvekst, så er det jo både
barn, unge og eldre vi jobber med. Det er over 3000 barn og unge som er mellom 0 og 17 år i Egersund kommune. Det er hovedoppdraget for kulturoppvekst. At de skal ha et godt oppvekstmiljø, som kan få muligheten, uavhengig av bakgrunn, til å ha egne selvstendige liv, til å oppleve mestring, trivsel og utvikling. Skal vi få til det, så må vi gjøre det sammen. Sammen med de ansatte, sammen med foreldre, sammen med frivilligheten, sammen med næringslivet, sammen med alle 15.000 i Egersund kommune. Og vi ser det gjennom de siste årene, at den endringen som vi har jobbet med, viser jo igjen på kommunebarometret, som også rådmannen var inne om. At nå har vi bedre tall der, som sier noe om helheten, og sier noe om de tingene som vi har vært opptatt av, og som vi fortsatt skal være opptatt av. Jeg tenker det er viktig å slå fast, også ikke noe nytt fra tidligere år, det er noe som vi har fokus på, og som vi ønsker å forsterke videre inn i den perioden her. Vi må skaffe oss handlingsrom. Vi har ikke mer handlingsrom enn det vi selv greier, og det er utfordring knyttet til gapet mellom utgifter og inntekter. Her viser det en måte som vi har jobbet på, som en signal, eksempel på, som vi kan skaffe oss handlingsrom. Som du vet, så har vi redusert årsverk innen skolen, både på lærere og assistenter. Den øverste blåværet viser den reduksjonen knyttet til lærere. Samtidig så har vi jobbet ganske målrettet, ikke bare i skolen, men i PP-tjenesten og alle sammen, på å få ned andelen elever som har behov for spesialundervisning. Det viser at vi har lykkes bra med. Så det reelle handlingsrommet, så den grønne, det har økt på tross av at vi har gått ned med årsverk på skolen. Sånn må vi fortsatt jobbe, og vi må i enda større grad ta ut gevinsten av omstillingen fremover. En annen måte å skaffe seg handlingsrom på er jo å ha gode, funksjonelle bygg. Gjennom 2021 så får vi ferdigstilt Egersund skole og Rundevåg barnehage. Det vil gjøre oss i stand til å ta ut enda mer handlingsrom og enda mer gevinst ifra den praksisen som vi gjør i barnehage og skole, og sammen med andre tjenester. I det så er det viktig at vi holder fast på det som vi får til. At vi ikke i iveren etter å finne nye reduksjoner blir reversert det gode arbeidet som har vært, og som vi fortsatt må fokus på. For hvis det blir sånn at flere elever i grunnskolen eller barn i barnehagen har behov for hjelp utenom de ordinære, så vil det være reversere den utviklingen som vi ser og som vi har sett. Her er en tabell som viser litt av bildet til grunnskole. Antall elever som har vedtak var i 2016 178, og det ferske tall nå fra oktober 2021 133. Vi må være årvåken på om den trenden snur. Hvis den fortsetter, så vil vi skaffe oss enda mer handlingsrom. Samme tendensen ser vi også i barnevernet sine tall når det gjelder tiltak. Der også må vi være årvåken på om vi gjør noe som gjør at det blir motsatt effekt. Det er det som er nesten det viktigste for kulturoppvekst. Og det henger også ihop med det første jeg sa. Vi må være sammen om det, skal vi få det. Så det vi gjør videre i økonomiplanperioden er jo mye av det samme som vi har gjort. Og sånn sett tenker jeg det er en styrke at vi ikke driver og gjør nye ting fra år til år. Så nå har det kommet en stortingsmelding som sier noe av det samme som vi egentlig har vært opptatt av. I hvert fall i 4-5 år. Det er at tidlig innsats og inkludering, det skal skje i fellesskap både i barnehagen, skole og SFO. Det stortingsmeldingen heter det, og det er det som er hovedfokuset for oss, at vi skal fortsette satsingen på det. Vi har igangsett noen prosjekt som vi tenker skal være med å forsterke det. BTI, bedre tverrfaglig innsats,
er gjennom 2020 vært to piloter, en barnehage og en skole. Fra 2021 så rulles det ut i alle tjenesteområdene i kultur og oppvekst og i voksentjenestene i helse og omsorg. Det vil være en viktig bidrag til å forsterke det som vi ser en positiv tendens på. Samtidig så vet vi at vi har utfordringer knyttet til de mest sammensatte utfordringene noen barn, unge og familier har. Og det blir også forhåpentligvis være et bidrag som vi vil innarbeide for det. Så det som vi ønsker å fortsette å forsterke det gode arbeidet på systemnivå sammen med de tjenestene som både ligger helse, omsorg, kultur og oppvekst og teknisk og alt sammen, for det må ligge til rette og vi må tenke på helheten. I løpet av perioden skal vi også lage en oppvekstplan, der er vi akkurat i oppstarten. Den skal også inkludere kultur og fritid. Vi tenker at måten ungene å bli møtt på etter de går hjem fra skolen på fritidsaktiviteten, enten det er på fotball, eller det er på kulturskolen, eller det er korpset, er også viktig for hvor godt vi lykkes med det. Så det må vi gjøre sammen med frivilligheten, og sammen på tvers av enheten. Når vi ser på rammene fra teknisk, så ser man at vi i 2019 hadde 100 millioner, og i 2020 så var det nøye 96 millioner. Det skyldes at det har vært en organisasjonsendring hvor teknisk avdeling er delt i det som nå er tjenesteområdet samfunnsutvikling og tjenesteområdet teknisk, sånn at det har flyttet personell og midler fra det ene tjenesteområdet til det andre. I tillegg så er det også stimuleringsmidler som er gitt nå i siste runde i forhold til forbindelse med korona, som også er med å løfte budsjett. Men vi ser at utviklingen fremover er at det blir ikke økning i midlene, og vi vet at vi får mange nye oppgaver. Og da er det viktig at vi tenker nytt og kreativt. Så hva gjør vi? Vi har nylig gått inn og sett på alle investeringsprosjektene som ligger i Egersund kommune, sortert de og lagt et program for de største investeringene. Det har vi en stor utfordring, både som organisasjon og som samfunn, å gjøre de rette prioriteringene for å sikre at vi får gode bygg, at vi får et godt arbeidsmiljø, og at vi får driftsvennlige bygninger. Så det som er viktig, det er at vi tar med brukerne, de som skal drifte det, med inn i prosjektene, og at vi utvikler gode og fremtidsrettede bygg som kan vare både i 40 og 50 år. Det vil si at vi får en god utnyttelse av investering. Det har aldri vært så mange investeringer i Egersund kommune, så store investeringer samtidig noen gang. Det krever mye organisasjon. Vi har gjort endringer med å tilpasse organisasjonen, så vi skal være bedre i stand til å løse utfordringene som ligger i dette. Det betyr også at vi må få bedre systemer, vi må sikre rett kompetanse, og holde på med et prosjekthåndbok som samler all kompetansen som ligger i teknisk, pluss det som ligger i markedet generelt, som er viktig for oss og våre prosjekt. Og med bakgrunn av det, så vil vi også revidere retningslinjer på hvordan vi skal gjennomføre prosjektet i Egersund kommune. Men det er mange prosjekt. Vi skal ha nytt vannverk, vi skal ha ny overføringsledning på ny vannkilde, vi er ferdig med Gravlund, vi holder på med Eigerøy skole og flere skoler står på tur, vi jobber med aktivitetssenter, vi holder på med vannstasjon, ny felles driftsbase for teknisk, barnehager, flomsikring. Det er viktig å prioritere så vi får mest mulig ut av ressursene, at vi gjør de rette tingene i rett rekkefølge. Som helse og omsorg var inne på, så jobber vi med å revidere boligprogrammet, som er fra 2016. Det er en kjempeviktig jobb. Det er viktig at vi finner gode løsninger. Vi har i dag ca. 285 boliger. Vi er nødt til å ta det ned, vi er nødt til å beholde de som er funksjonelle, vi er nødt til å tenke fremover hva trenger vi om 10 år, om 20 år, så at vi er rustet til å ta imot de utfordringene som ligger.
Så dette samspillet og tenking på tvers er viktig for at teknisk skal kunne utføre gode tjenester som må vite hva behovene er, og de gjenspeiles i det boligprogrammet som holder på å revidere. Vi ser også at når budsjettet ikke øker, så er det behov for strenge prioriteringer i retning av lovpålagte oppgaver, men også oppgaver som sikrer de verdiene vi nå har investert i, og hindrer et forfall. Sånn at vi tar vare på den investeringen vi har gjort, at vi ikke slipper det ned og får opp og bygger nytt. Jeg vil også fremheve samarbeid med innbyggerne, lag og foreninger. Det er viktig for teknisk, det skaper mange vinn-vinn-situasjoner og vi får løsninger som ellers ikke ville vært i stand til å klare alene. Det gjelder lekeplasser, det gjelder samarbeid med båtforeninger, treplatningsselskap, Juleby, Sentrumsforening, Magma Geopark, Dalane Friluftsfond. Sammen ligger der nå med kompetanse og vilje til å få ting til. Så samarbeid fremover er viktigere og viktigere. Og så er det også viktig å styrke samarbeidet på tvers i tjenestområdene. Sånn at vi ser at det, selv om det fører til økte utgifter i teknisk, så gir det besparelser i helse og omsorg eller kultur og oppvekst. Da må vi ta den og så spare noen penger samlet sett på de tingene. Så står vi også samfunnet i utvikling. Vi har store interkommunale selskaper som kan være viktige for å kunne gi bedre tjenester på tvers av kommunegrensene. Vi har et stort oppdrag med å utrede et mulig medlemskap i Rogaland Vann og Redning og Ivar, som da driver med vann og vannforvaltning. Det er også et mål i kommuneplan og for teknisk, og som også kultur- og oppvekst sier, det må vi legge til rette for trygge og helsefremmende nærmiljø. Nå har vi lagt ut trafikksikkerhetsplan på høring. Vi tar imot innspill og skal gjøre nærmiljøene så trafikksikre som vi kan. Vi bygger gode møteplasser, vi utvikler friluftsområder og satser helt bevisst på å få gode og helsefremmende nærmiljø. Videre så er det etablert noe som heter Dalane vannområde, som er en del av vannregionen Rogaland, hvor det er fire vannområder. Vi kom litt sent i gang. Vi har tilsatt en vannområdekoordinator i 2020, og sammen med de fire medlemskommunene og Rogaland fylkeskommune, så ønsker vi å videreføre den for å få til en bærekraftig bruk av vannressursene og vannforekomstene. Utfordringsbildet, det å få mange store investeringsprosjekter i en liten organisasjon, det skaper en hel del utfordringer. Når prosjektene går på skinner, så går det greit, men det må være et rom som gjør at vi kan gjennomføre prosjektene hvis vi får en vakans, eller hvis noen slutter, eller blir syke, så må vi kunne ha samme trykk på prosjektene, sånn at vi ikke kommer på etterskudd. Og det er noe av det vi prøver å belyse i investeringsprogrammet. Det å få mer for mindre, det er også krevet at vi må tenke på en annen måte. Vi må være fremoverlent, vi må satse på et samarbeid, og vi må spille på tvers av organisasjonen. Det som har vært en utfordring, det er å rekruttere og beholde på stillinger som har en spesialkompetanse og som er attraktiv i det private arbeidsmarkedet. Det har vi stort fokus på, sånn at vi ikke må redusere aktiviteten i de årene som kommer på grunn av at vi har vakante stillinger over lengre tid. Covid-19, der har vi lagt gode planer for å kunne sikre samfunnskritiske tjenester om vi skal få et utbrudd, sånn at vi kan levere vann, vi kan holde veiene vinteråpne, vi kan drive et godt renhold og sikre at samfunnet kan rulle så godt som mulig, selv om vi skulle komme i en akutt situasjon. En annen utfordring er akutte tiltak og hendelser. Nå har vi det som er planlagt, planen forholder oss til, men når tingene oppstår akutt, så krever det veldig mye organisasjon. Når teknisk driftsbase ble stengt, så må vi hive oss rundt, vi må etablere nye bygg. Det krever ganske mye, og hvis vi klarer å unngå det forebygget i fremtiden, så er det det vi skal ha fokuset på, sånn at vi klarer å bevege oss i rett retning. For rådmannens stab, som innebefatter finansanalyse, organisasjon og læring og kommunikasjon, så er dette tallenes tale.
Som vi ser her, så går tallene noe ned fra 2020 til 2021. Og det er blant annet med bakgrunn i det som står her, og som er nevnt tidligere. Skatteoppkreveren blir statliggjort fra 1.11.2020. Det er endringer i forhold til tilskudd til trossamfunn. Og det er også en endring i forhold til at noe av det som er ført over på samfunnsutvikling og tekniske tjenester i henhold til ny organisering. Verdt å merke seg som en gjenganger, som vi kom inn på i forhold til digitale løft, der må ligge til grunn gevinstplaner i forhold til mer for mindre. Hva gjør vi? Vi gjør mye. Vi understøtter de store virksomhetene, produksjonen, der kultur, oppvekst, helse, omsorg og teknisk er jo de store leverandørene direkte til innbyggerne. Så vi skal sikre at de ansatte og de tjenestene får gode tjenester ifra det vi leverer. Det som er viktig for oss og det vi gjør, det er at vi ønsker å skape nye og gode, eller gode digitale brukeropplevelser. IKT og digitaliseringsstrategi for Egersund kommune blir behandlet nå i november, og det er også lagt inn i forhold til budsjett for 2021. Det er en viktig satsning fra Egersund kommune i forhold til det digitale. Og der gjør vi også å ha brukerne i sentrum. Det er lagt en kommunikasjonsstrategi der man ser på klart språk og grafisk profil som vil bli utarbeidet eller gjort gjeldende og jobbet ut i 2021. Det er viktig for oss, som er gjentatt her, å skape gode brukeropplevelser, det å skape gode innbyggerinvolvering. I 2019 så ble veiledningstorget etablert. Og det er tanken der om at det skal være en dør inn til kommunen. Det skal skje både fysisk, ikke så mye nå, når det er strenge tiltak i forhold til smitte, men at den skal loses inn der, enten via telefon eller e-post eller det som jeg legger opp til, og chattemuligheter, sånn at det skal være mulig for et første mottak, før en da eventuelt skal prøve å løse mest mulig der, før en eventuelt sender det videre til tjenesteområdene som kan mer om de spørsmålene. Vi skal bli enda flinkere og tilrettelegge for analysearbeid i rådmannsstab, som kan komme tjenestene til gode. Det som er viktig for Egersund kommune, det er jo det som ligger i samfunnsdelen i kommuneplanen om at vi skal være en attraktiv arbeidsplass med gjennomføringskraft. Der er det viktig å rekruttere og beholde oppdatert og god kompetanse. Det som også er nytt for 2021, det er at endringsprogrammet fram blir mer spisset i forhold til hva vi skal gjøre i forhold til digitalisering, men at en del av de prosjektene går ut i ordinær drift. Utfordringer. Det er usikker tid. Både med tanke på dette med smitte, men det at vi skal ha et høyt aktivitetsnivå i kommunen, og folkene som er i kommunen er de viktigste vi har. Vi har 1400 ansatte og 1100 årsverk. Og det å stå i en krise over tid, er krevende og kan bli krevende. Så det skal vi være bevisste. Det vil også kunne medføre økte utgifter. Her under også til et stortingsvalg neste høst. Hvordan det skal jo gjennomføres valg. Men det er klart at det kan skape utfordringer under det regimet vi lever under nå. Og det vil komme som en egen økonomisak akkurat det. Det er økte behov for våre tjenester. Men vi skal, som jeg har sagt, være en tilrettelegger for de som gir direkte tjenester til våre innbyggere. Med fokus på mer for mindre, og det som går på helt i arbeidsmiljø, vi satser på, det er et ønske fra kommunen å satse heltid, både fordi at det er bra for kommunen i forhold til både økonomi, i forhold til kvalitet, men det er også bra for de ansatte. Så i 2020 starter vi opp en pilot på Kjæreneset, som vi vil videreføre i 2021. Og arbeidsmiljø, både det fysiske og psykiske, er selvsagt viktig for kommunen.
Og det viser også igjen i forhold til det investeringsprogrammet vi har når vi skal ruste opp bygningsmassen for oss. Da har dere fått høre om helheten i budsjettøkonomiplanen de neste 4 årene, og det er krevende tider. Ja, nå har dere fått sett helheten og alle tjenesteområdene, og det viser jo hvor mye bra som skjer i denne kommunen. Og det kommer til å skje fortsatt mye bra. Jeg er helt sikker på at dette nå er gode hender videre, og med dette så vil jeg da gi ordføreren forslaget til budsjettøkonomiplan for 2021 og 2024. Og jeg vil bare minne om at dette er jo basert på vedtak som er gjort, igangsatt aktivitet, mål som er gjort og lovverket, som jo Stortinget bestemmer. Så sammen, vær så god, får vi det til.